Hvis vi har en funksjon for posisjonen til en stein man kaster opp i lufta, som ser sånn ut, så kan vi tegne en graf av den situasjonen. Vi ser etter 5 sekunder, så er steinen 27 meter oppe. Når vi starter å kaste, så er den 2 meter over bakken. Og etter 10,2 sekunder, så har steinen truffet bakken igjen. Og hvis vi skal finne ut hvor langt steinen har reist til sammen, så har den jo gått fra 2 meter opp til 27, det er 25 meter. Og så er det 27 ned til 0, det er pluss 27, så det blir 52. Det er 52 meter den steinen har beveget seg til sammen. Og det som jeg tenkte å vise i denne videoen her, det var hvordan en kan komme fram til denne strekningen ved å regne ut et areal. Det høres veldig merkelig ut, men la oss se på det. Vi vet at fartsfunksjonen, den er definert i fysikken som den deriverte av strekninga, eller egentlig den deriverte av posisjonsfunksjonen. Så vi har jo strekningsfunksjonen, eller posisjonsfunksjonen her. Den ser sånn ut, minus t i andre pluss 10 t pluss 2. Og det vil si at vi kan finne fartsfunksjonen ved å derivere det uttrykket her. Så la oss skrive det inn i her. Minus t i andre pluss 10 t pluss 2 derivert. Og da får vi v av t lik minus 2 t pluss 10 t. Nei, pluss 10 selvfølgelig. Og pluss 0, for den deriverte av en konstant er 0. Så la oss se på grafen til v av t her. Altså, nå ser vi på grafen til fartsfunksjonen. Hvordan ser den ut? Så jeg har tida bortover her. Jeg har v av t opp hit. Så når det er gått 0 sekunder, altså i det kastet starter, så har vi 10 meter i sekundet som fart. For da er jo t lik 0 her, da får vi 10. Så v av 0, det er lik 10. Så vi vet at grafen til fartsfunksjonen, den går gjennom v-aksen her, på v lik 10. Og vi ser at ja, vi er interessert i egentlig interessert i hvor langt det steinen beveger seg til sammen. Vi vet, vi har fasiten her, det er 52 meter. Men vi vet at farta, den er 10 meter per sekund, og t er lik 0. Og så er vi nå interessert i å finne ut av hvor stor er farta etter 10,2 sekunder. Så vi har 10,2 her. Hvor stor er farta da? Jo, da kan vi jo regne ut det selvfølgelig. Vi kan regne ut v av 10,2. Da får vi minus 2 ganger 10,2 pluss 10. Og ja, skal vi ta på 10 her. Det blir minus 20,4 pluss 10. Som er lik minus 10,4. Ok? Så det vil jo si at vi får en verdi her nede på minus 10,4. Så vi setter av minus 10,4 her. Det er V-verdien. Når T-verdien er 10,2 sekunder, så får vi minus 10,4 meter per sekund. For det her er jo fart. Så vi vet at grafen til fartsfunksjonen går igjennom det punktet her. Vt lik 10,2 og hastighet lik minus 10,4. Vi vet at hastighetsfunksjonen, det er en rett linje, fordi
Det jo en rett linje det her, det minus 2, det stigningstallet, og 10 konstantleddet. Så da får vi en rett linje ned hit. Og vi vet at farta må være 0 når det er gått 5 sekunder, da er jo steinen på toppen her, da står den stille akkurat i øyeblikket. Så vi får etter 5 sekunder, så er farta lik 0. Og det kan vi jo se her, vi kan regne ut V av 5, da får vi minus 2 ganger 5 som er minus 10, pluss 10 som er 0. Så nå har vi fått opp en graf av fartsfunksjonen. Og nå skal vi se noe som er veldig spesielt. Det er nemlig det at hvis vi ser på de arealene som er kommet fram her nå, vi har et areal som går ned hit. Skal jeg ta og skravere de litt. Det arealet som vi har her, det flatområdet der, og pluss det flatområdet der, det viser seg at de flatområdene er like mye som denne strekningen her på 52. Det er veldig, veldig rart, men la oss prøve å se hvordan vi kan vise det. Vi har to trekanter her, og så har vi jo 90 grader her. Vi vet arealet er en trekant. Det er jo bredde ganger høyde delt på 2. Denne bredden her, den er 5. Denne høyden her, den er 10. Så det arealet her, det må være lik 5 ganger 10 delt på 2. 5 ganger 10, det er 50, delt på 2, det er 25. Det, hvis vi ser litt på siden her, da ser vi at ja, det er 25 her. Det er faktisk avstanden steinen bruker fra 2 meter over bakken opp til 27 meter over bakken. Det er det samme som det arealet her, mellom fartsgrafen og T-aksen, fra T lik 0 til T lik 5. Veldig rart. Så skal vi se det arealet her nede. Hvis det skulle stemme, så måtte jo det være 27, ja, nå var det fristen å si kvadratmeter, men det blir jo ikke det. La meg si noe om dimensjonene her etterpå. Men uansett så har vi jo da denne lengden her. Det må være 10,2 minus 5, som er 5,2. Og denne lengden ned hit, hvis vi måler avstanden derfra og ned dit, så er den avstanden 10,4. Vi har jo V lik minus 10,4 der, men avstanden, det er 10,4 meter. Nei, ikke meter, men meter per sekund blir det nå. Og skal vi se arealet her. Igjen så er jo det lengde ganger bredde delt på 2. Så vi får 5,2, skal vi se om jeg kan skrive det litt lenger enn, 5,2 ganger 10,4 delt på 2, og da får vi faktisk, ja, vi får ikke nøyaktig 27, men det er fordi 5,2 og 10,4 det er avrundet, og hvis vi hadde regnet med mange nok desimaler, så hadde vi sett at vi hadde fått akkurat 27 her. Så det arealet her er 27. Og da ser vi at summen av 25 og 27, det er 52. Og det er det samme tallet vi har her. Og det vil si at strekningen steinene har bevegt seg, det kan vi regne ut som et areal mellom fartsgrafen og T-aksen. Og nå er det kanskje, det er kanskje helt merkelig. Og uforståelig og vanskelig å svelge. Men det som er viktig å tenke på nå er at disse to arealene her, det er ikke flatområder. Denne T-aksen her, det er ikke en lengdeakse. Og V-aksen er ikke en lengdeakse. Derfor får vi ikke for eksempel kvadratmeter her som areal.
Det vi har her, det er en tidsakse og en fartsakse. Så vi har dimensjonene tid og fart, og ganger vi en tid med en fart, så får vi en strekning. Det er jo det vi vet. Strekning er lik fart ganger tid. Når vi regner ut et areal, så er det jo en strekning ganger en strekning, som blir et areal. Vi har jo et areal her også, men her har vi representert en strekning som et areal. Og det er den koblingen som er litt vanskelig å forstå. Men vi har sett et eksempel her på hvordan vi kan finne en strekning. Og ok, hva skal vi bruke det her til? Jo, hvis vi faktisk hadde bare oppgitt funksjonen her, minus 2t pluss 10, vi visste ikke om denne minus t i andre pluss 10 t pluss 2, og at vi kunne analysere det her for å finne ut at det var 52 meter til sammen. Hvis vi ikke visste dette her, vi visste kun dette her, og skulle få oppgaven hvor langt har steinen bevegt seg når farta starter på 10 meter i sekundet og ender opp på minus 10,4 meter i sekundet over en tidsperiode på 10,2 sekunder. Så kunne vi tegne opp grafen her, regne ut de arealene, lagt de sammen, og fått et svar i meter. Og det er avstand. Veldig rart, men sant. Og det her er... Dette temaet her utbroderes mye i matematikk. Og det for å kunne... Det var interessant å se om vi kunne klart å finne denne funksjonen S, når vi vet fartsfunksjonen. Og så vi vet at hvis vi deriverer S, så får vi denne her. Kan vi klare å gjøre det baklengs? Og det er faktisk noe i matematikken som kalles antiderivasjon. Å komme frem til det som står her, når en starter her. Og det er et utrolig kraftig verktøy, som en kan bruke for å løse problemer i fysikk.